offiseren Hans Rustad er noe helt spesielt i norsk militærhistorie. Han klarte å komme seg med på et av de mest kjente felttoga, nemlig Napoleons tog over Alpene. Han var med på et stort slag, og han var helt i nærheten av den store feltherren Napoleon. I Nasjonalbibliotekets podcast Gamle greier vekker vi de glemte historiene fra samlingen til livet. Denne høsten reiser vi ut på ekspedisjoner hvor farlige vesener og fjerne kongeriker venter. Til spøkelseslandskapet ved Vestfronten, hvor nordmenn kjemper for sitt nye fedreland. Og til Kristiania, der aksje- og boligspekulasjon kaster landet inn i en økonomisk krise. Kristiania-krakket var et dramatisk fall i eiendomspriser. Og korrigert for generell prisstigning skulle faktisk ikke eiendomsprisene i hovedstaden nå 1899-nivå før over 100 år senere. I sesong 4 forteller vi også om noen av norgeshistoriens verste forbrytere. Eventyrlige nordmenn og glemte tragedier. Så følg med i podcast-appen din. Torsdag 2. september er Gamle greier tilbake.